I'm driving today Arne Olav Lund's first electric excavator made by Ponne Kvikkvint in Norway. They call it Z-Line. And it's a very nice excavator to operate. Little special. But I think this is the future. I stand here, Arne Olav Lund, I'm electric on the boom. Nice and green. We'll see how it's working today. It's a little bit different inside the cabin. You have this extra here where the voltage is. So the first load I used 6% to load the truck. You can see that here. And I'll see how this goes. Den dukker opp der på andre siden. Det er sant det. Jeg skjønner at jeg har en lang rev her jeg ikke er vanlig med. Hvor skal du ha den nede igjen da? Ja, bare nede her. Nede her? Ja, det står da, det ser de stager. Ja, får vi den nede i der da? Jeg må bare sette den der. Ja, får vi den nede med den der jævla sveiva på korte greiene her, tror jeg. Jeg tenkte kanskje jeg måtte sette den på en annen stropp. Ja, har vi det da? Ja, vi har noe ligger på de hjerna der. Thank you.
Det er godt du ikke har sjøvann og skal få teie. Det er så lenge du har gjort dette her nå. Det er... Ja, men bare det er dover renneløkket da, vet du, gjennom den igjen. Sånn var det. Ja. Skal vi ta renneløkket gjennom, ja, får vi, ja, blir lang nok, en meter til nede der? Ja, jeg tror skatt da, så får vi se hvordan dette fungerer i løpet av dagen. Thank you.
første lasse det da med... Ja, laste av med på kraftelektrisk. Brukt 4% da på lastinga. Thank you.
Thank you.